sommeren over, og ut til bystasjonen kom. Når Øystein sitter og sover, hvis det tyder med akkurat som at ser jeg inne fra fjorden, så blir jeg vanvittig kvalm. Vi ser jeg inne fra Froland, så har jeg allerede spyd. Så gi meg en røglet og pomfri med blanding så litt tausen av en venn, så skal jeg knuse en blæringshus for deg, min venn. For ut til bystasjonen sitter her igjen, så drar vi ned til asylmottaket og skremmer familiene litt. Vi knikker med isopor og knikk-knikk, morning, så alt er fritt. Så gi meg en røglete pomfri med en blanding så en tausen av en venn, så skal jeg knuse en blæringshus for deg, min venn. For ut til bystasjonen sitter her igjen. Øystein, nå har jeg svært ikke snill. Men andre gang for dette knæs, tre, det var det.